For litt over en måned siden så gikk hun helt til topps som tidenes yngste vinner av Norske Talenter. Og helt siden første strofe så har denne jenta bergtatt oss og gitt oss gåsehud med den voksne, flotte stemmen sin. Angelina, velkommen hit og gratulerer! Du, hva har du gjort siden du vant Norske Talenter? Jeg har gått på skole. Vi har koset oss. Det har vært hyggelig. Det har vært hyggelig. Men har du sunget masse? Ja. Og så lurer vi jo på, hva skal du gjøre nå i sommer da? Skal du på ferie, eller skal du bare reise rundt og synge, eller hva skal du gjøre? Jeg skal reise. Skal du reise? Hvor skal du reise? Til USA. Oi! Det høres spennende ut. Det langt av gårde. Hva skal du gjøre der da? Skal du synge, eller skal du bare på ferie? Begge to. Begge deler. Ja, det høres bra ut. For når jeg tenker sånn jente på 8 år, og det sommer, så tenker jeg sånn, spise is, dra og bade, kanskje ta en tur på Tusenfryd. Rekker du noe av det, ja? Ja. Ja, må jo rekke det. I hvert fall en is. Men du, er du klar for å synge for oss nå? Ja, jeg gleder meg. Åh, hvis du gleder deg, Angelina, så skulle du bare visst hvor mye vi gleder oss. Her er hun med What a Difference a Day Makes. Vær så god. What a difference a day makes. 24 little hours brought the sun and the flowers. Yesterday was blue day. Today I'm a part of you, dear. My lonely nights are through, dear. Since you said you were mine. A day makes. There's a rainbow before me. Skies above can't be stormy. Since that moment of heaven when you find a romance on your menu. What a difference a day makes, and the difference is you. Angelina, mine damer og herrer. Helt fantastisk.